Jeg har ikke en spesiell stil. Jeg liker å kan leke med litt man trenger, og kanskje se litt forskjellig ut fra dag til dag. Hvis jeg har en dårlig dag, så liker jeg å pynte meg litt, for da føles hele dagen litt bedre. Egentlig så liker jeg å pynte meg hver dag. Gjennom klærne så får du liksom fram hvem du er som person. Og det å uttrykke seg gjennom musikk er jo at man må vise hvem man er for noen. Og jeg håper virkelig at jeg klarer å vise hvem jeg er for noen i kveld. Mars ain't a kind of place to raise your kids. In fact, it's cold as hell. Yes, it is. And there's no one there to raise them. If you didn't, just my job 5 days a week, 'cause I'm a rockin' man. I'm a rockin' man. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me right again to find my demand. I think I get my home. Gonna be a long, long time.